vi skal spille Minecraft. Nå spiller jeg med David. Ok, jeg skal spille. Og først må jeg få jord. Og dere ser at jeg er død. Jeg kjenner litt ulik med ham. Han blir drept. Fytte gris. Jeg knuser deg opp klokken. Der. Jeg må hjem nå. Ja, neste dag bare går og flatter så jeg kan. Slukket. Ja, nå skal jeg begynne. Sånn. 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 Og så skal jeg inn. Jeg hater det. Det er så vanskelig. Nå må jeg bare vent. Og så vent. Sånn. Vent. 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 Sånn. Da kan jeg ta en timer, men nå er det sånn. Hvor er tingene mine? Jeg kan se det. Det er mine ting. Jeg vet det. Møt meg i spøkelset, så skal du få dem. Jeg kan se deg. Jeg liker tingene her. Hei, hund. Hvor er hunden min her? Det er ikke trygt. Kom. Flott, den der fuglen så ikke kommer. Her var meg. Du kan jo åpne døren på meg. Men hva skal vi egentlig gjøre da? Skal vi bygge weeder? Kan du åpne døren for meg her inne? Skal vi drepe weeder? Nei! Nå tok jeg det her! Nå knuser jeg. Du knuser den. Hva er det du river med? Jeg gjør ikke noe. Kan du se det på filmen? Ja. Det var helt. Først må jeg bare gjøre sånn. Nå ser det fint. Og her er en hund. Hvis man skal få en hund, da trenger man bein. Ja, det vet jeg også. Men du må jo si til filmerne hvis du ikke vet det. Ja, du må si det hvis du ikke vet det, men hvis dere vet det, så ikke bry deg om det svaret. Creeper-hodet. Creeper-hodet. Creeper-bilde. Creeper. Svartskjelett. Creeper. Skal vi lage weeder i dag? Da må vi først gå på kreativ og drepe en annen. Men jeg må si dere en ting. Hvis dere skal slått med weeder, ikke ta av rustningen. Hvis vi blir skutt da, så dør vi med ett skudd. Ja, han er faktisk veldig god. Men hvem har lagt der? Jeg kom av meg. De skulle se på der. Bare, ok, vi går på kreativ. Skal vi prøve å slåss mot weederen? Ja, de er ikke på data. De er på TV. Hvis på data, da kan vi bare skrive noe, og så kommer vi rett inn på kreativ. Men ikke her. Her må vi gjøre litt annet ting. Kan vi bare skrive på et skilt kreativ, og så kommer vi inn på kreativ. Det har det jo. Så her er det boken. Jeg må bare gå og hente muslimen. Du er litt... Jeg skjønner ingenting bak. Jeg tenker sånn, hvor er så død jeg?
Men da må jeg hente tingene mine og døde. Jeg skjønner ikke. Jeg døde her. Hvorfor er ikke tingene mine her og døde? De ble borte. Men først må vi skaffe gulleppen og sånt. Jeg har gulleppen. Skal vi ta usynlighet med? Jeg skal ha en skikkelig krig. Ja. Som jeg og Trygve har gjort i går. Mot vidder? Nei. Det er en type spøkelseskrig, og så hadde vi masse egg. Skal vi gjøre det? Skal vi det? Spøkelseskrig har jeg gjort mange ganger. Det er ikke helt sånn spøkelseskrig. Men det kan være med alt mulig farlig krig. Ja, sånn veldig farlig. Det høres ut av. Det høres ikke akkurat veldig gøy, men vi gjør det. Ja. Eggene. Jeg trenger jo lappløse igjen. Ok, jeg tar den. Ja, den er litt god. Jeg får bare sånt stygt. Den